Vi skal ikke avsløre ulovlig juletrehogst, men fortelle om operasjonen juletre, en pussig liten tradisjon som er oppstått blant luftens borgere, flygerne. Det er norske flysoldater som på helt lovlig vis har felt juletrær, som skal sendes til deres amerikanske kolleger i Tripolis i Nord-Afrika, slik at de der nede mellom palmer og sand også får en viss føling med denne høytiden. På Fornebu skulle den første delen av denne lille høytideligheten foregå i nærvær av kronprinsen og den amerikanske oberst Dubois. To sersjanter, Craig og Finnebråten, spiller hovedrollen ved den symboliske overrekkelsen på Fornebu. Alle barna som var møtt fram kom ikke forgjeves. De fikk et par appelsiner hver som en takk for de juletrærne Norge sender til Tripolis. Og vips er vi flere hundre kilometer lengre sør. Hundrer av små amerikanske tripolitanere marsjerer fram til flyet med juletrær. Major Jørstad taler på vegne av det norske luftvåpen, mens presse, film og televisjonsfolk foreviger. Den amerikanske stasjonssjefen, oberst Easley, tar imot juletrær. Og så stormer barna fram for å se på disse rare trærne. Og de har også noen appelsiner å gi bort. Major Jørstad og sersjant Finnebråten vet nesten ikke hvor de skal snu seg for å ta imot. Stedets drosjebil kjøres fram, og den norske sersjanten stiger ombord. 15 juletrær fikk den amerikanske forlegningen i første omgang.